Han som sitter her, Lillebjørn, er det ikke noe særlig synd på, for han har så mange gode venner, har vi hørt. Ja, jeg har med en her. Han heter Django Reinhardt. Nei. Han heter Jon Larsen og spiller sånn Django Reinhardt-gitar i en gruppe som heter Hot Club de Norvège. Ja, men er det han som skal spille på den? Beklager, Jon. Når du var ute i stad, vet du, skulle jeg gå over der, jeg vet du. Han trampa opp i han, ikke sant? Men det går fint, det, Jon, gjør ikke det? Går det? Ja, det ser ut til, det går nok, dette her. Ja, altså, det er litt strekkende ut, liksom. Kan du fortelle meg hva stringsving er? Ja, det var gruppa til Robert Normann og Freddy Valier på tidlig 30-tall. Norske musikere, ja. Norske musikere som ble ganske populære på den tida. Og for øvrig i Hot Club, Finn Hauge fiolin, Per Frydenlund gitar og Svein Orbostad bass. En ting til. Jeg har bare lyst til å spørre, har du hørt om en gitarrist som heter Django Reinhardt? Nei. Det har du ikke. Er du sånn intens som sigøynere, du da? Hva? Det blir vel sånn etter hvert, da. Ja, nå skal vi høre hva du har å fare med. Og her er altså Hot Club de Norvège med blomsterhjulet. Assa! Det er Jon Larsens soloprosjekt vi skal høre en låt fra. Vær så god, Pinnsvin. Slike bilder altså på Melbu-festivalen oppe i Vesterålen, er ikke det? Jo, visst. Til sommeren. Rett og sikkert også andre steder i Norge. Ja, den skal vandre litt rundt i landet, den utstillingen der. Ja. Lykke til med det, og lykke til med turnéen, sier vi vel? Eller? Ja, dere får ha en riktig god tur jo. I Japan. Jo, takk. Jo, det har blitt 10 år, og med cirka 10 plater, eller det har blitt nøyaktig 10 plater i snitt per år. Supersving heter den, og kommer vel... Nei, den heter ikke Supersving, den heter Superstrings. Superstrings, ja. Det er like flott, det. Ja, det er liksom, det er kosmos minste bestanddel. I 1989 samler Robert Kvartetten for nye radio- og plateopptak. Og her feires plateutgivelsen sammen med Jon Larsen i Hot Club Records. Jo. Kvartetten Vertavo, som i sommer farer fra festival til festival, i samspill med Norges fremste string swing band, Hot Club de Norvège, i et eget bestillingsverk med lederen, gitaristen Jon Larsen, som har arbeidet med dette i 1,5 år. Og det er en gammel drøm jeg har hatt i flere år om å legge til strykere under våre korte klimpretoner, slik at strykerne kan liksom ha de lange tonene og de mørke suget som bare bratsjen og sjelloen kan få til. Musikerne i Hot Club de Norvège er så å si alene på markedet når det gjelder norsk string swing musikk av internasjonal klasse.
Og hva kan det komme av? Det er ikke godt å svare på. Jeg skulle ønske det var flere. Kanskje det er for sært? Kanskje det rett og slett er for... Det er ikke for vanskelig. For spesielt interesserte. Det behøver ikke å være det. Det behøver ikke å være for vanskelig. Det kan gjøres svært enkelt. Ja, det sier du. Du kunne jo blitt billedkunstner også, du. Kunne vært. Ja, er jeg ikke det da? I kjelleren på Grand Hotel øver Hot Club de Nervais og en mann med et svært kjent etternavn foran morgendagens konsert. Babik Reinhardt er sønnen til legenden Django Reinhardt, mannen Hot Club de Nervais har som sitt store forbilde. Det er klart det er det morsomste og største vi har vært med på i Hot Club de Nervais gjennom alle de 18 årene vi har holdt på. Hvorfor? Fordi han er så jævlig bra. Han er den beste gitaristen vi har vært borti. Denne familien tror at de skal på en halvtimes handletur. Men de som har skapt butikken har andre planer. Prøver is. 20 000 vareslag, en liten restaurant midt i butikken, videokrok, CD-lyttestasjon og godt trenet servicepersonale er noen av elementene som skal forføre deg til å bli en stund. Her slipper du barn som maser om å gå hjem. Butikken har sørget for underholdning. Hei, jeg er Littegård. Hva heter du? Jeg er Stine. Ja, nå har vi hørt på den 8 ganger. Familien til Stina er blitt nok så sulten, men det lar seg ordne. Og så kan familien tenke på hva de syns om butikken. Ja, det er jo en ny opplevelse. Mye nytt å se. Vi skulle vært her en time og handlet, nå har vi vært her i 3. Jeg er ikke så veldig rørt over omtanken med hensyn til de barnetingene som er og sånn, men det er en stor butikk med masse utvalg og bra liksom, som ferskdisk, så det er fint. De tre går til kassene med litt mer og litt morsommere og litt dyrere mat enn de kanskje hadde tenkt. Etter dette første besøket i en opplevelsesmatbutikk. Mm. Og der bandet! Kom inn! 1, 2, 3, 4! Vær lille lang, vi får ikke lang. Kunne ikke drømme, bare spise rømme. Vær lille lang, ramla i en vann. Kristiansand Symfoniorkester med et symfonisk portrett av Django Reinhardt. En konsert som snart skal eksporteres til Paris. Og en spent produsent. Det er faktisk intet mindre enn å fullføre Djangos gamle drøm om å få melodiene sine framført i symfonisk widescreen. Det er en lidenskap, det er kjærlighet, og den sitter dypt. Det har tatt 30 år å komme hit og få gjøre dette prosjektet, og nå skal det skje. Det er finpussing på konferansiertalen og like før Jon Larsen fra Hot Club de Nervais og Kristiansand Symfoniorkester skriver historie her på Théâtre Champs-Élysées i Paris. 250 000 kroner koster det å leie byens beste konsertscene for en kveld. Da er det godt det er utsolgt hus. Oppvarmingen til kveldens historiske konsert, den må gjøres på autentisk vis langt fra Champs-Élysées. Hvor er vi nå? Du, det jeg vet nesten ikke. Vi er midt inne i en jam-session. På en eller annen Tivoli-plass. Bois de Boulogne, Paris. Og vi varmer opp. Vi varmer opp til konserten i det store konserthuset i morgen. Da må man være litt nede på gulvet. Madame et monsieur, Django symfonique. Og da er det klart for det orkestret Jon Larsen og de andre solistene har kommet til Paris for å gjøre. Mm.
Vi er så happy som det går an å få blitt. Hvordan fikk du beskjed om at det var noe på gang? Per telegram. Jeg kallet det før e-poster og mobiltelefoner. Så jeg fikk telegram fra Vold. Jeg var i Paris. Og Chet Baker har sagt ja. Stopp. Skaff studio i løpet av 10 dager. Stopp. I parentes mellom linjene. Dette kommer til å koste en formue, men få det til. Og vi klarte det. Dette den desidert mest magiske opplevelsen jeg har vært med på i studio. Noen gang. Det er helt. Det er helt. Det er helt.